Nå skal jeg fortelle deg litt om Tweety 2, som ble lansert nå 5. oktober. Koster 17 kroner på Apple App Store, og du trenger ikke å jailbreake telefonen eller lignende. Da åpner vi applikasjonen. Det som møter meg når jeg åpner Tweety 2, er en form for en velkomstskjerm som viser de kontoene jeg har lagret i Tweety. Her har jeg kun lagret min egen, men hvis jeg vil lagre en til, så trykker jeg bare på pluss og skriver inn brukernavn og passord for den kontoen og trykker save. Da går vi inn i min konto. Her får jeg opp de siste tweetsene folk jeg følger, eller de jeg følger, har skrevet. Hvis jeg drar og slipper, så tar den og automatisk laster nye tweets. Går jeg til replies, så kan jeg også dra og slippe og få nye replies. En veldig nyttig funksjon, synes jeg. Går jeg til direkte meldinger, så får jeg opp en skjerm med de direkte meldingene jeg har hatt, og hvis jeg trykker på en av de, så får jeg opp hele samtalen vi har hatt. Og så enkelt søke i tweets. Trykk på søk. Søk på for eksempel Apple. Så får jeg opp alle tweets med Apple-hashtaggen. Kan også lagre søket. Det var altså en funksjon som heter Nearby, og der, hvis jeg trykker på den, så får jeg opp twitterere som er i nærheten av det stedet jeg er nå. Skal jeg skrive en ny tweet, så kan jeg bare skrive test i skjermen. Kan trykke på pilen, så får jeg opp en rekke funksjoner som er nyttig å bruke. Du har kamera, hvis jeg vil legge ut et tweetpick, eller fotobiblioteket, hvis jeg skal bruke et eksisterende bilde som ligger på iPhone. Jeg kan også geotagge stedet jeg er nå, og legge det inn i tweeten. Vi har også replies. Hvis jeg trykker på reply-funksjonen, så kan jeg søke på for eksempel Robert, så får jeg opp Robert Searchen, eller MacGeeky på Twitter. Så kan jeg sende en reply til han. Hashtags, søk etter siste hashtags. Sist brukte jeg nå Follow Friday, så da får jeg opp FF Nord her. Da er også en funksjon for å korte ned lange URL-er. For min del så synes jeg ikke det er like viktig å korte ned URL-er på iPhone. Jeg bruker ikke Tweety eller noen som helst applikasjon på iPhone til å dele linker på Twitter. Du kan også lagre tweeten. Trykk her Don't Save. Det var egentlig Tweety 2. Den anbefales av meg, og den er vel verdt de 17 kronene.